Hei, folkens! Gumpro her, og i dag så er jeg tilbake med en ny Bed Wars video. I dag så spiller jeg med, som dere sannsynligvis hører, Johannes Pup og Troponin 76. Også kjent som Adrian og Jonas. Det var et sofa-greiene, ja. Ja, og så vet dere livestreamen hvis noen så på den. Som ganske nå, så er det facecam, folkens. Denne gangen så håper jeg ikke facecamen feiler. Jeg tror ikke det, for jeg tror jeg fant ut av hva som er på den. Men... Ja, vi må det! Noobs! Og her er jeg siden, ja. Jeg glemte mikrofonen, folk. Au! Vent, er vi gull? Ja, alle! Ja, det kommer alt ut derfra, da! Så lenge dere har en gull, så får dere det. Bare bygg rett fra, men ikke bygg oppover, sånn som de der andre noobs har drivet med. Jeg secure senga, så må jeg skaffe meg et våpen. Jeg har én jern, oh my... Å, shit, jeg kommer! Nei, troponen! Troponen? Så gå. Jern! Og gull! Nei, du solgte noe her. Åh, shit! Jeg glemmer det hver runde. Hver gang jeg hopper i en Skype-samtale, så forsvinner Minecraft-lyden, folkens. Der, vet du. Åh, ja, nice! 228 FPS har jeg mens jeg rekorder nå. Det er til og med mer jeg hadde når jeg streamet. Hvorfor gjør du det, puppen? Jeg klarer å komme meg inn i midten alene igjen, vet du. Puppen? Alle trenger en pupp. Du, man har bruk for en pupp i livet, det er ikke det, men det er ikke man har ikke bruk for deg. Gull! Nei! Ja! Gi meg den! Nei. Gi meg den! Det er gull. Du! Nå, puppen, nå må du roe ned puppen din. Jeg lager masse dritt, og så tar jeg selvmord. Gi meg den! Jeg vil lage selvmord. Hei, dere! Dere, vi er i midten! Vi er i midten! Vi er i midten! Gå i midten! Gå i midten før vi mister midten! Nei! Hun kan da få en gull, vær så snill! Nei, du får ingenting av meg, den lille pupp! Johannes pupp er døde. Ja, jeg sa ikke litt på selvmord. Gi meg gull! Nei! My god! Ok, kom hit da. Kom da. Kom! Nei, du! Alle vet at Johannes pupp eier det. Det kommer folk til basen vår! To stykker! Det kommer to folk! Ok. Kjøp deg våpen, Johannes Pupp. Jeg drepte to stykker, jeg har et halvt liv igjen nå. Oh my fucking... Åh, oh, gull! Yeah! Yeah! Se hva jeg har! Hvor dum er jeg som lager en video med dere to sammen? Ja, tre gull. Ikke direkt. Hallo, dere, vi må gå i midten. En er bedre enn en pupp. Vi må gå i midten. Ok. Alle trenger en nordlending, det er sant. Bare alt sammen, husk at dere må dekke med endstone. Ja. Of course. Endstone er best. Hvis du ser endstone, Johannes... Ja, men! Den er ikke riktig med sandstone, egentlig, ja. Og troponin... 76, gå på et annet team. På Bed Wars. Så seriøst, vi har faktisk bruk for den. Jeg hører deg faktisk ikke på grunn av alt. Hva skjer? Det er en av dem her som har bakgrunnsmusikk, eller bakgrunnslyder. Høye bakgrunnslyder. Ja, det er meg. Ok, det er ikke lov på video. Just saying. Da, jeg bare lukker døra. Dere! Det er folk som kommer! De er her nå! De kommer nå! De kommer! Fint. Jeg! Han er på basen vår nå! Jeg slo han ut. Å, herregud. Jeg dev også, da. My god! Jeg hater å deve! Svarte fi! Cola! Fine kolar! Seriøst! Det der med! Det med pipe! Pipe? Denne videoen er sikkert copyrightet nå. Du, puppen, hva er det du? Hvorfor driver du og sier sånne ord? Fordi du prøvde å si det. Alle trenger sånne ord. Adrian, han har ikke klemt norsken i det siste. Adrian, du suger på å snakke nordlanding. Ja. Jo. Jeg vet det. Det er bra, da. Adrian suger på å snakke nordlanding. Gull! Nei! Troponen! Skjer da? Rage quit. Rage quit. Hysj! Hva er det dager? Du, Max, hysj. Hysj, vi lager film. Gå ut. Bytjena! Ok. Utan lur!
Hva er svarte her som skjer i bakgrunnen da? Adrian, jeg tror Adrian snakket til lille... What? Er ikke det broren din? Jo. Jeg var ganske sikker på at det var broren din, ja. Ja, det var det. Han tog ikke ting seriøst. Jævla drittunge. Skram i, drittirriterende. Er det vanlig å si jækla drittunge eller jævla drittunge til lillebroren din? Hei dere, vi har midten nå. Jeg drepte han der ene duden som allerede var. Ja, det kommer en ovenfra. Jeg stikker hjem, ass! Jeg har lite liv! Bak deg! I'm defending! Bra da, Adrian! Det er nice! Det er så mye void her at jeg ser at jeg blir helt blå på facecamen. Nei, dere! Kommer folk! De kommer folk! Ja. Nei, jeg kommer ut! Nei! Puppen redda da. Jeg oppfremmer ikke å slå han ut. Å, nice! Jeg er bue! Jeg har råd til buefolka! Det er ikke første gang. Oh my god, det er verdens... Det kan diskuteres, da. Ja, men Arjen, nordlendinger tåler mye mer enn dere. Jeg ville heller ikke brukt ordet mann. Nei, du er ikke helt mann enda, tror jeg. Hva er mor din, da? Men da føler jeg... Har noen tre gull? Slå noen din! Hør, stivken! Det er sug! Takk. Hei, dere, har du sjekket banneren på kanalen min? Vær så god. Det er bildet. Åh! Troponomin! Åh, har jeg gav det til deg? Nei. Jo, jeg mener det. Du gav meg gull. Ja, det er. Nei, jeg har lyst på dette. Lyst på hva da? Åh, jeg gav det på knien! Vær så god. Min gull. Gull. Åh, alle trenger en sølending. Hvor er alle dager? Alle, i følge deg, så trenger tydeligvis alle alle. Nei. Alle trenger jo alle, ja. Det er jo på en måte litt sant, sånn. Det er viktig med en nordlending. Ja, jeg er litt trønder. Trønda! Jeg er trønder. Eller de... Ah. Ja, fikk droppene! Du hadde fått den uansett. Jeg trenger ikke noe mer gull. Jeg har beste bue. Eller, jeg har bue. Og jeg trenger ikke noe mer på en god stund. Jeg fikk en pil i rumpa. Oi, der er det. Nei, svarte blå! Jeg trodde at vi var blå, fordi det spilte blå i sted. Nå kommer det folk til basen vår. To stykker. Jeg slo han ut. Nei, det er to stykker. Etter hva? YOLO. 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 Nei, hørte du! Poste! Jeg skytter av vann. Ja, alle trenger nordlending, klarer du med det. Hallo, han tar jo ikke knockback, jo! God! Jeg kjøper meg knockback, så kjører jeg YOLO. Ja! Troppomo min! Alle trenger en der andre. Nei! Oh shit, et hul der i bakken. Da må jeg fikse. Sånn. Er begge to døde? Ja, jeg drepte han ene. Jo, men... Ja. Han troppo min skjøter han andre. Åja. Bra det. Har noen masse jern? Jeg har to jern, og det trenger jeg til pickaxe, for at jeg dabba. Det er gøy å dabba, ass. Vi kan beskytte med kister. Ikke deltatt, men greit. Ja, kister er... Sorry for all den bakgrunnslyden her. Det er bare noen som kommer helt igjen på rommet, så ja. Har du ikke en nøkkel eller noe? Nei, jeg deler rom sammen med lillebror min, som er egentlig veldig dumt. Jeg vet ikke. Er ikke du liksom mye eldre nå? Gå med en jukkis! Gå med en jukkis. Åh, shit! Et skudd til i ræva nå, så jeg er dev. Nå kommer jeg hjelpe deg, Jukka. Jeg beskytter deg. Åh, men seriøst, har du sjekket ut banneren på kanalen min? Det er bildet av deg. Ja, som steker marshmallows. Nei, det har jeg ikke sett. Ja, jeg tror det. Hvis jeg får bildet ditt, så tror jeg det. Ja, det er sånn stort bilde. Ja, da tror jeg vet hva det er. Hei, dere. Først måtte gullen. Fra nå. Gå. Jeg er gull, Moha! Hei, dere har laget en kiste. Vi kan putte ting og dele ting i. Skal vi dele ting? Ja. Jeg putter for eksempel en stone pickaxe oppi der. Stone pickaxe? Ja.
Ja, men bowspammer da! Ja, men går det an? Et skuld til å si revva dev. Det var et rart uttrykk. Revva dev. Skal bowspamme litt jeg også. Å, jeg traff han, jeg traff han. Å, jeg traff. Jeg traff du. Hvordan liker du hvordan jeg har gjort det her? Jeg vet ikke, det er ganske bra, det er enestående. Hvordan synes du jeg har gjort det? Var det ikke Johannes Pupp som driver og tar sandstone hele tiden? Nei, jeg tok det første bare fordi at jeg bygde meg inn til midten, så hvis noen kom så hadde vi dødd. Så jeg kan... Slutt! Ta han ned! Ta han ned! Han har sikkert masse gul! Har dere hørt på radioen der fucked up-sangen? Ja, that's how... De that's how you know you messed up! Ødelegg den sangen etter å gjøre om teksten. Sa dere på TV-en! TV2 Sportskanalen akkurat nå! Nei, jeg gjorde ikke det. Ok, kan du flytte deg til Max? Ja, vær glad for dere ikke gjør det, for det var nakne folk på meg. Ja! Å, fint! Jeg mener det! Ja, men det er ikke det bra? Det var Halloween i går, ikke sant? Jeg har sett sånn 4 skrekkfilmer bare i dag og i går. I dag og i går, ja? Ja, 4 skrekkfilmer. Hvilken så du på da? Down of the Dead. Annabelle. Altså Zombie World. Og så Død Snø. Å, Død Snø, ja. Annabelle! Ja. Nei, jeg så ikke. Pernille Pille. Pernille Pille. Trenger en chillepille. Ja, den siste vi så var ikke skrekkfilm da. Det var bare Thor 2, for at, ja. For at det er bra. Kul. Thor er kul. Han slår folk med hammeren sin, altså. Han slår den litt for hardt. Det kommer folk. Kommer folk? Ok, det ligger 4 gull i kista. Jeg bare sier det, sånn at dere opps på det. Hjelp meg! Hjelp meg! Slå han en gang! Slå han en gang! Altså, jeg kjør på! Han er død. Drepte du dem? Ja. Åja, da er det god. Jeg drepte han, ja. Det er bra at vi lager sånne der overgang, sånn at den går opp og ned, for da klarer de ikke å bombspamme oss. Nå trenger jeg masse blokks. Masse blokks. Jeg bare spammer blokks, sånn at jeg aldri går tom. Med mindre devler, da. Jeg burde bruke litt... Big spinde. Greit. Kjør, pinner for landet. Pinner vi tar noen pinner, og så bygger vi landet. Pinner for nordlandet. Ok. Det er sånn sikkert jeg har trykt nå. Jeg bare bowspammer dem litt. Nei! Er de blitt skutt? Fuck you! Ja, jeg ble skutt, men jeg devva ikke da. Jeg bare trodde at de gjør det. Nei, det blod er feg. Nei, ja, se hvor... Jeg vet. Men vi må gå i midten da, for... Kom igjen, vi må gå i midten! Jeg ble redd. Jeg har troppen inn. Se her! Her er en gave til deg. Takk. Altså, folk driver å spamme meg på Skype. Det er jo ikke så nice da. Å, bak oss! Oi, bak oss, ja! Hjelp! Lite liv! Jeg er død akkurat nå. Jeg skal lage alt til deg. Nei! Nordlendingen biter helt til deg! Ja, det blir veldig lite liv. 1,5 liv. Jeg går bare i midten, ass. Nei, dere! Hva er det i midten? Jeg har bue! Vi må gå i midten, ass. Jeg har det bue! Jeg er i midten. Jeg har bue. 2 gull i boks. Ja, men... Ja, men my god, slutt å spam Skypen min, da. Jeg er liksom rekord. Jeg er så opptatt hver gang filmen. Hallo, vi må passe på! Det var like før jeg klarte å ta senga vår. Nei. Så viser vi... Pass på! Det kommer ingen. Ja, men i midten! Ok. Døde du, eller døde han? Jeg. Jeg ser... Jeg kommer egentlig nå, da. Men det er kanskje litt for sent. Nei, det er fortsatt en der som er ganske så svak. Du må sikkert legge på rett etter det her. Vi skal garantert redigere. Det er fight i midten, da! Ja, jeg kan bare få litt et sverd. Nei, det er ikke fight. Ja, hva er det? Du skal garantert å legge på etter her. Du skal garantert med en gang redigere. Ja, selvfølgelig. Jeg må det. Redigering er viktig. Jeg blir med Adrian. Du gjør det ikke med en gang!
Nei, jeg tror ikke jeg skal legge ut, jeg legger ut en video i morgen her. Ja, det er mat nå. Ja, hvorfor må du gå midt i videoer hver eneste gang? Det er alltid en eller annen som må gå. Okay. Pass på bak deg. Takk for den, da. Arnold! Å nei! Oh, jeg overlevde! Ellen, som jeg er. Nice! Jeg så egentlig at du overlevde. Jeg har ikke laget video, men pro Ellen. Ok, Ellen. Ellen. Hva er det du driver med her, Ellen? Jeg hoppet ut her i sted. Ok, vi ses snart. Ok, greit. Ja, vi ringer deg. Du ringer oss opp igjen etter, ikke sant? Skal jeg gå ut av gamet, eller? Nei, bare gå og spawn camp. Oh my god! Jeg har gull! Oi, svarte. Hei, døde du? Du døde jo ikke, da. Nei. Han droppet den inn der, ikke? Men nå skjer med at det bare er én gullspawner i midten. Én gullspawner i midten er ganske lite. Shit, han løper bortover der. Jeg skyter den, Hei, what? Det står inne i trynet mitt. Jeg skjøy to stykker. Og den duden deva. Jeg fikk en gull. Eid. Disse folka her er ganske dumme da, som ikke lager noe vei opp igjen. Så hvis de får noe gull, så kan de ikke dra hjem igjen. Vi bare bowspanner han der. Han er en drit. Jeg har lyst til å rushe blå. Jeg har lyst til å rushe... Ja, jeg har også lyst til å rushe, men... De har ikke sånn... Vi burde vente til jeg har litt mer gull. Jeg trenger... Har du tre gull tilfeldigvis? Jeg har to. Jeg vil gjerne ha to. Ja, kom til basen. Har... Ja, men han ser ikke at du gir meg det. Å, se der! What? Å! Hvordan klarer troponien å campe under her? Han kommer snart til å bli kicket av en set. Nei, men hvorfor den klarer den å være under bakken der? Oi, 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 her er det masse gull. Fire gull. Det er seks gull i kista. Nei, søren, jeg mangler én gull. Åh, kan jeg få én av dem? Ja, ta bralle, du. Åh, nice. Nice. Eller... Da kan jeg spare. Ikke ta... Jeg må ha fem av dem, men det er seks der, hvis du bare trenger én. Ta alle, du! Eller nå trenger bare fire. Ja, det er ikke noe, jeg trenger ikke noe mer. Jeg legger et sverd i kista, sånn hvis noen... Du burde lage masse level 2 sverd, sånn at hvis noen kommer for å drepe oss, så kan vi bare spamme dem sånn at de dør. Ok, jeg har laget masse. Jeg har 1, 2, 3. Ah, shit! Blue kommer! Pass på! Base! Nigga! Nei! Nei! Fader! Det er masse gold. Vi har en litt for rød. Jeg skriker alt. Nei, han har vunnet han her! Det er ikke mulig! Det der er faktisk veldig umulig. Han vunnet han! Jeg får ikke spåne en gang. Ikke heller. De hacker så sykt. Ja, greit. GG. Ja, greit. Ikke noe vind den gangen der, folkens. Men, uansett, folkens. Tusen takk for at du så på. Legg igjen en like, kommenter, abonner, og gjerne del den med alle venner deres. Så ser vi dere igjen i neste video. Ha det! Litt lenger en pup. Oh my god, den er vel kylig. Du, man har bruk for en pup i livet. Det er ikke det, men det er ikke man har ikke bruk for deg. Nei! Ja! Gi meg den! Nei. Gi meg den! Du! Nå, puppen! Nå må du roe ned puppen din. Jeg lager masse dritt, og så tar jeg selvmord. Gi meg den! Jeg har vært til selvmord. Hei, dere! Dere, vi er i midten! Vi er i midten! Vi er i midten! Gå i midten! Gå i midten før vi mister midten! Nei! Hvor kan jeg få en gull? Vær så snill! Nei, du får ingenting av meg, den lille pupp. Johannes pupp er døde. Gi meg gullen! Nei! My god! Ok, kom hit da. Kom da.
Kom. Nei, du, alle vet at Johannes pup eier det. Det kommer folk til basen vår! To stykker! Det kommer to folk! Ok. Kjøp deg våpen, Johannes pup. Jeg drepte to stykker, har et halvt liv igjen nå. Oh my fuck! Åh, oh, gull! Hvor dum er jeg som lager en video med dere to sammen? Ja, tre gull. Direkt. Hallo, dere, vi må gå i midten. En er bedre enn en pup. Vi må gå i midten. Ok. Alle trenger nordlending. Alle trenger nordlending, det er sant. Bare også, ikke... men husk at dere må dekke med endstone. Ja. Of course. Endstone er best. Hvis du ser en sted, Johannes... Ja, men... Den er så litt tettig med sandstone, ikke? Og troponin 76, gå på et annet team. På Bed Wars. Du, så seriøst, vi har faktisk bruk for den. Jeg hører deg faktisk, ikke på grunn av alt. Men... Hva skjer? Det er en av dem her som har bakgrunnsmusikk, eller bakgrunnslyder. Høye bakgrunnslyder. Ja, det er meg. Ok, det er ikke lov på video. Just saying. Da, jeg bare lukker døra. Dere, det er folk som kommer! De er her nå! De kommer nå! De kommer! Fint! Jeg! Han er på basen vår nå! Jeg slo han ut! Åh, herregud, jeg devet også da! My god! Jeg hater å deve! Svarte fi! Cola! Fine colaer! Seriøst! Det ble pipe! Du, puppen, hva er det du? Hvorfor driver du og sier sånne ord? Fordi du prøvde å si det. Alle trenger sånne ord. Alle trenger nordlending. Han har ikke klemt forskene, du synes. Adrian, du suger på å snakke. Det er så mye void her at jeg ser at jeg blir helt blå på facecamen. Ah, dere, kommer folk, det kommer folk. Ja. Nei! Puppen redda da. Å nei, se bue! Jeg har råd til buefolka! Det er ikke første gang. Oh my god, jeg er verdens modigste mann. Det kan diskuteres da. Ja, men nordlendinger tåler mye mer enn dere. Jeg ville heller ikke brukt ordet mann. Nei, du er ikke helt mann enda, tror jeg. Hva er modig da? Men da føler jeg... Har noen tre gull? Hei dere, har du sjekket banneren på kanalen min? Vær så god. Det er bildet. Åh! Troponin! Åh, har jeg ga det til deg? Nei. Jo, jeg mener det. Du ga meg gull. Ja, allerede. Her, jeg har lyst på dette. Lyst på hva da? Åh, jeg har det på knien! Vær så god. Min gull. Åh, alle trenger en sørlending. Hva i alle dager? Ikke nordlanding? Ja! Jo! Jeg vet det. Det er bra, da. Adrian suger på å snakke nordlanding. Gull! Nei! Troponen! Hva skjer da? Rage quit. Rage quit. Ellen, det der er en troponin, ikke det. Okay. Hush! Hva er det dager? Du, Max, hysj. Hysj, vi lager film. Gå ut. Bikina. Ok. Tusen lull. Hva er svarte her som skjer i bakgrunnen da? Ikke... Adrian, jeg tror Adrian snakket til lille... What? Er ikke det broren din? Jo. Jeg var ganske sikker på at det var broren din, ja. Ja, det var det. Han tar jævla ikke ting seriøst. Jævla drittunge? Strami, drittirriterende. Er det vanlig å si jækla drittunge, eller jævla drittunge til lillebroren din? Hei dere, vi har midten nå! Jeg drepte han der ene duden som allerede var. Pappa, det kommer en ovenfra! Og du holdt på, og du drepte meg, Erlend. Du lagde et hold midt i veien. Jeg stikker hjem, ass! Hva står bak deg? I'm defending! Bra da, Adrian, det er nice. Ha!
Hei, folkens! Gumpro her, og i dag så er vi tilbake med en ny Bed Wars video. I dag så spiller jeg med, som dere sannsynligvis hører, Johannes Pup og Troponin 76. Også kjent som Adrian og Jonas. Det var et sofa-greiene, ja. Ja, og så vet dere livestreamen hvis noen så på den. Som var ganske nær. Så er det facecam, folkens. Denne gangen så håper jeg ikke facecamen feiler. Jeg tror ikke det, for jeg tror jeg fant ut det. Men vi må komme og sette midten! Men... Ja, vi må det! Noobs! Og her er det siden, ja. Okay. Jeg glemte midten. Au! Vent, jeg fikk gull! Ja, alle! Ja, det kommer alt ut derfra da, noob! Så lenge dere har en gullende så får dere det. Bare bygg rett fram, ikke bygg oppover sånn som de der andre noobs har drivet med. Jeg secure senga, så må jeg skaffe meg et våpen. Jeg har én jern, oh my god. Å, shit, jeg kommer. Nei, troponen! Troponen? Skal gå. Gi meg alt! Åh, jern! Å, gull. Er du solgt noe her også? Å, shit, jeg glemmer det hver runde. Hver gang jeg hopper i en Skype-sentall, så forsvinner Minecraft-lyden, folkens. Der, vet du. Åja, nice. 228 FPS har jeg mens jeg rekorder nå. Det er til og med mer jeg hadde når jeg streamet. Hvorfor gjør du det, puppen? Jeg klarer å komme inn i midten alene, jeg vet du. Puppen?